Dette Hanna Enger Guttomsgård. Hun skal hjem fra skolen etter en lang dag. Men det ikke en hvilken som helst dag eller kveld. Det tegnekvelden til Hanna. Hver tirsdag tegner nemlig Hanna. Hun gjør det for å koble av og puste ut. Lysene tent, teen laget, og det senker seg en helt egen stillhet over rommet. Det en fredelig og rolig tirsdag ettermiddag. Klokken snart 8, og hånden til Hanna beveger seg elegant over papiret. Og jeg lurer på hva hun føler når hun tegner. Jeg synes jo at det veldig deilig å tegne, så jeg pleier vanligvis å liksom, føle meg på en måte veldig rolig. Og at det på en måte et tidspunkt for å slappe av, og det gjør meg veldig glad. Kjempeglad. Og på en måte lage noe. Så at jeg får på en måte følelser ut på arket, det hjelper veldig mye. For det jo slik at mange unge mennesker i dagens samfunn sliter med å koble av i en ellers så hektisk hverdag. Hanna på sin side klarer dette ved å gi plass til tid og rom for tegning. Stearinlysene, atmosfæren rundt og den harmoniske lyden av blyanten mot papiret fyller rommet. Hanna både konsentrert og avslappet på en og samme tid. Jeg liker definitivt best å tegne personer. Jeg ikke sånn kjempegynn på å tegne landskap og sånne ting, selv om jeg synes det også veldig gøy. Interessen min for å tegne, den begynte ved at jeg startet som veldig ung. Hva favorittmennesket ditt å tegne? Ikke noe spesifikt menneske, men helt sikkert jenter overfor på en måte, gutter, for det litt vanskeligere. Og så det liksom øyenlipper og sånne ting, det ligger veldig inne i på en måte, hånda. Og kvinnen Hanna tegner minner kanskje litt om henne selv. Hun ser tilfreds ut med et lekent blikk. Teen drukket opp, og tegningen ferdig. En detaljert tegning som rommer så mangt, skal få en god plass på kollektivveggen til Hanna.